I mai måned offentliggjorde Hydro Karmøy at de ville gi en gave til befolkningen i kommunen, som en oppmuntring i koronatida, og bidra til en kjekkere hjemmeferie. I samarbeid med berørte parter så ble det avklart at pengene skulle brukes i Visnesområdet for å gjøre det et løft og besøk der mer attraktivt. Nå det klart at pengene vil brukt til en grillhytte og en zipline. Arbeidet med å legge til rette i gang, og Maria Kristiansen, du prosjektleder. Kan du fortelle oss kort hvordan du ser for deg at resultatet kan bli? Jeg tror det blir veldig bra. Vi har bestilt en zipline, dobbelt zipline, som ser ut sånn som dette. Den 25 meter, så den jo ganske lang. Og den skal begynne der oppe, og så gå nedover mot sjøen. Og i tillegg så skal vi sette opp en grillhytte oppe på toppen der. Ja, hvilken aldersgruppe dette her beregnet for? Det for barn og unge. Men i produktbeskrivelsen så står det fra 0 til 12 år. Da. Ok, det er Men når regner med at dette her kommer til å bli ferdig? Vi håper at det skal være ferdig til midten av september. Det er bra. Da det noe å glede seg til for alle sammen som kommer til Visnes.